Ja, Herman, nå har jeg sett ei veldig flott papegøyehoppe. Det var Almas Poderosa etter Papagayo og Beatrice Palema. Og mens vi prater nå, så kommer vi til å se bildene. Hva kan du si om hesten og hvor den står nå? Almas Poderosa, hun står nå på Jarlsberg travbane hos Herman Tved. Jeg har hatt henne hele veien fra innkjøring og fram til i dag. Og hun har hatt en veldig fin utvikling, alltid vist et fint talent, men det har vært veldig fint å se den fine utviklingen som hun har vist, spesielt de siste 3-4 månedene, der vi har økt tempo og hun har måttet gå mer og mer over til vanlig trening. Så jeg forventer veldig mye av henne fremover, for hun har et fint talent, og det blir gøy å se hvordan hun utvikler seg. Ja, men jeg må si det var veldig spennende å se. Det var en flott spenst og fin snert i steget, og hun søkte fremover også. Ja, det er jo det som en av de positive tingene med. Hun liker å trene og vil fremover og har travet med seg, så det gjør ting veldig mye lettere for henne. Så det blir en spennende fremtid. Og da så det ut som at det er ikke lenge før det blir mønstringsløp? Planen er å kjøre nå i mai måned, så det blir gøy å kunne vise henne frem for alle sammen. Kjempefint. Lykke til, da. Tusen takk.